Hva er ditt brukernavn? Brukernavn er ofte, når vi jobber med data, så er brukernavn ofte e-postadresse. For eksempel, mitt brukernavn er også elevnummer, kanskje, 12345, alfakrølljohannes.no. Så du har kanskje et annet brukernavn med for eksempel elevnummer, eller kanskje fornavn, punktum, etternavn, alfakrøll, og kanskje det er et annet domene, som det heter, en annen adresse. Men her er mitt brukernavn, er 12345, alfakrølljohannes.no. Og vi kan si ditt brukernavn er 12345, alfakrølljohannes.no. Vi sier noen sier for eksempel mitt brukernavn er 12345 at johannes.no. Så vi sier forskjellige ting. Vi sier alfakrøll, eller noen sier at. Noen sier også krøllalfa. Så 12345 alfakrølljohannes.no eller 12345 at johannes.no, eller noen sier 12345 krøllalfa johannes.no. Vi sier litt forskjellig. Hva er ditt passord? Hva er ditt passord? Du kan si «Jeg har glemt mitt passord». «Jeg har glemt mitt passord». Eller kanskje læreren din spør «Har du glemt passord?» «Har du glemt ditt passord?» Eller «Har du glemt passord?» Så når du skal jobbe med data, så jobber vi med brukernavn, For eksempel 12345 alfakrølljohannes.no og passord. Hva er ditt passord? Jeg har glemt mitt passord. Har du glemt ditt passord? Det håper jeg at du ikke har. Det er viktig å huske passordet når vi jobber på data.